Et lite blunk med øyet kan avgjøre ganske meget. Kamera er øyeblikksbetont, kunstnerens mest effektive verktøy. Min oppgave som billedkunstner er å trekke det maksimale ut av det minimale, og ofte anonyme, i min hverdag. Den skapende natur arrangerer og kalkulerer positivt, selv om alt kan virke intuitivt og tilfeldig. Forholdet mellom kunstneren og publikum er et spill og en lek for intellektuelle som krever sin egen filosofi. Alle bygger sine liv på ulike ideal, derfor kommer vi aldri frem til samme resultat. Øyeblikket er konstellasjoner mellom menneske og miljø, som biter i en film om virkelighet. Den severdige film er den du ikke husker, som du drømte du så da forholdene lå til rette. De visuelle kjensgjerninger blir til bilder og ord som fører over virkeligheten og inn i fantasien, hvor alt er uten grenser. Fantasi er en følelse, en gudegave og en rytme forplantet utover i rommet som bølger i blod, lys og varme. Tiden vi lever i er alltid merkelig i forhold til den tiden vi bærer inni oss som skattkammer for kommende slekter. En stund siden så hadde vi en utstilling her på Hå, vi kalte Malervenner, og en litt eldre generasjon av kunstnere som stilte ut. Denne gangen har vi fått en av våre lokale kunstnere på tilknytning til distriktet her, Stanley Stornes, til å velge noen av sine malervenner og lage en utstilling. Og selv om kunstnerne her vel ikke er helt like gamle, så er dette nok så mye av en generasjonsutstilling. Det er fem sentrale kunstnere i en viktig kunstnergenerasjon i Norge. Den som mer enn kanskje noen annet har formet det kunstlivet vi har nå. Gjennom sitt arbeid i organisasjonene, gjennom undervisning og gjennom å være dyktige kunstnere før. Nå har jeg vel i stor grad disse fem her i hvert fall overlatt vervet til andre og konsentrere seg om å lage fin kunst. Så vi synes det var rette tida å ha utstillingen på nå.
De gjør det da i mange ulike teknikker. Vi har grafikk, oljemaleri, tegning, vev og så videre. Og i hvert sitt kunstneriske språk. Det sto jo i Aftenbladet at de alle var på leit etter sitt urspråk. Så får vi da se om de har funnet det her. Si hvem de er. Det er jo da Stanley Stornes, som er kjent her i distriktet. En allsidig kunstner. Lett gjenkjennelig, men stadig i utvikling. Og de elementene vi kjenner igjen i bildene hans får stadig ny utforming i stadig nye sammenhenger. Sissel Kolbjørnsen, for meg en sterk malerisk kunstner, men hun maler ikke med olje, men med vev. Bilder med et sterkt uttrykk, men samtidig enorm vare i detaljene. Som da skaper en stor spenning i bildene. Ørnulf Opdahl, en av de virkelig allsidige kunstnerne i Norge, er i stor grad da som landskapsmaler, fanger inn Kyst-Norge, kanskje i stor grad det vestlandske landskapet, i mange gråtoner, mørke farger, men så også med et enormt lys i det grå, og uhyre mange nyanser. De har vært i studiet i bildene, og sterk stofflighet i det. P. Kleivas bilder har jo utgangspunkt i et landskap, men de er jo sånn reduserte, han har tatt vekk nesten alt, så nesten ingenting står opp, men likevel så er det nesten ingenting, et rått, kraftig bildetuttrykk som virker sterk. Jeg synes det er uhyre dristig gjort, men så er han så dyktig billedkunstner, at han får det til å få ut til å være helt naturlig og enkelt også. Jeg fatter ikke helt. Så. Kjell Nymoens bilder er vi annet hver. Han reduserer ikke, han vel med legger til. Av disse kunstene er han, her er han fortelleren, dikteren, som forteller, dikter oss inn i et romantisk landskap, et eventyrlandskap. Et fantasiens landskap og kanskje. Tilsammen ble jo dette en veldig omfattende utstilling. Og det hadde vel egentlig fortjent en separat utstilling hver. Men slik ble det nå ikke denne gangen da. Så til publikum må jeg si at det er mye å forholde seg til. Må bruke god tid. Kanskje komme tilbake flere ganger. Sånn som jeg har gjort og har tenkt å gjøre. Tror ikke det går an å leve seg inn i alle bildene på en dag. Man kan jo også lete etter fellestrekk hos disse kunstnerne, og det tror jeg også de finnes. Det er ikke folk som har meldt seg ut av virkeligheten dette. Det er bilder som forholder seg til en yttre virkelighet. Men de maler ikke direkte det de ser. De maler det de har sett, sier de selv. Kanskje de maler en erindring. Jeg tror at bak bildene her ligger opplevinger, gjerne sterke opplevinger. Som maler de erindringen om den opplevingen. Og at bildekunstnere erindrer visuelt, er vel ikke så veldig overraskende. Ja, de var på leit etter sitt urspråk. Jeg tror kanskje de ikke har funnet det ved denne utstillingen heller. Og kanskje er ikke greit at de ikke har gjort det. Kanskje i denne sammenhengen også at det er veien og leitingen som er mer verdt enn det endelige målet. Og det er jo greit at de leter i sitt eget språk på sin egen vei og setter sine egne spor. Det er ikke folk som vender om og tar en ny retning i hvert et veikryss de kommer til dette. Det er folk som vet hva de vil, som utvikler sin kunstneriske bane på en selvstendig måte. Da vil jeg gratulere de med utstillingen, og at vi alle har glede av utstillingen, og kunstnerne da hjertelig til lykke med utstillingen.
Velkommen til Madla Handelslag. Kjempegodt vareutvalg, trivelig betjening, god parkering og medlemsbonus på varekjøp. Autogården presenterer Mazda. Autogården finner du ved Hillevågsveien 101.